Napoleon med sin hær over Alpene dro. Napoleon med sin hær over Alpene dro. Napoleon med sin hær, ja, Napoleon med sin hær, ja, Napoleon med sin hær over Alpene dro. Napoleon med sin hær over Alpene dro. Napoleon med sin hær over Alpene dro. Napoleon med sin hær, ja, Napoleon med sin hær, ja, Napoleon med sin hær over Alpene dro.